Hei, jeg heter André, og jeg elsker å tenke stort. Og da mener jeg skikkelig stort. Jeg elsker å tenke på ting som er flere titusener av kilometer i radius. Sånn som vår jordklode. Men av og til er jorda litt for liten. Men sola derimot er sånn passe stor. Men når ting blir så stort, så er det vanskelig å forstå hvor stort ting egentlig er. Så hvis vi tar og gjør solen om til en appelsin, så ville jorda vært bare et knappnålshode, og det ville vært hele 7,5 meter imellom appelsinen og knappnålshodet. Det vil tilsvare hele 4 voksne mennesker. Om ikke det var nok, ville nærmeste appelsin vært hele 2000 kilometer unna. Det vil tilsvare 9000 cruiseskip etter hverandre. Eller for å si på en annen måte, Oslo, Lindesnes, Nordkapp. Og når vi vet at de fleste stjernene på natthimmelen tilhører vår galakse, er det vanskelig å forstå hvor stor verden egentlig er. Men hvis vi gjør vår galakse om til en tallerken på 10 cm i diameter, vil den nærmeste tallerken vært bare 2 meter unna. Og dette er bare en bitte, bitte, bitte liten del av vårt univers. Universet er så stort at vi ikke helt vet hvor stort det er. Er universet uendelig stort? Det ikke er en hemme. Er det sånn som her på jorden, at hvis man går i en retning, vil man til slutt ende opp på samme sted? Bare med litt flere dimensjoner?